God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik Elenormi, og i dag, folkens, så er vi tilbake med en ny episode med Hakkebakkesongen. Og det er utrolig godt å være tilbake, for i dag skal vi nemlig ta og fortsette på den hobbytura som vi lagde for noen episoder tilbake. Men før jeg drar videre, så skal jeg ta og se gjennom kistene av ting som dere spillere har gitt meg, for at jeg trenger gressblokks, sånn som dere ser her. Og akkurat nå så har jeg 4 stykker. Jeg skal ta og se om det finnes noen fler, for det er noe jeg trenger, for jeg har allerede litt design opp i hodet mitt. Nå kommer jeg jo på at jeg faktisk trenger enda mer. Oi, se her, har noen som har gitt meg masse spruce. Det ble jeg veldig, veldig glad for. Oi, se her. Ok, nei, men så nydelig, herlig. Det var jo masse her også. Og det var slabs, vet du. Det var det jeg trengte. Og grassblocks, selvfølgelig. Sånn, vet du, jeg bare tar hele sylomøtten og lager slabs ut av det, så har jeg i alle fall nok. Sånn, der har vi noen gress her også, eller noe som vi er i gang også. Nå får jeg jo masse inspirasjon og ideer, så det gjorde meg etter også i hodet mitt. Det var det ikke her, ok. Ja, men da må vi i alle fall ta og springe tilbake til huset vårt. Skal vi se, her sier han CPE. Hit meg, halla, skal jeg tilbake. Ok, skal vi se, hva det her har hatt grass, det var det ikke. Hvis vi skal ta og åpne, skal vi se her nå da, hvor jeg vet at det har grass. Jeg vet at det har grass, altså, det vet jeg. Der vet du, der har jeg det. Så når vi tar opp døra her nå, så er vi på innsida, og da har vi designet her. Her har jeg laget en supersmelter. Jeg har ikke laget den nedgangen hvor det kommer til, hvor det er ferdig så at det kommer opp. Jeg tenker da at jeg har lyst til å lage en liten som en item elevator som får alt som blir ferdig smeltet til å komme opp her i en kiste eller her. Men det er i alle fall for å ta og se på denne siden. Nå skal vi ta og fortsette på hula som er her. Og jeg tenker jeg starter med en gang her. Her skal jeg da ha blocks. Og så skal vi fortsatt litt lenger ned her nå. Skal vi se her nå, sånn. Og der, vet du, da er vi bunkers. Nydelig. Så det jeg gjør da, da lager jeg bare en liten litt hull her. Putter en dirt. Nei, men en grassblokk. Og gjør sånn som det her, og så lyser jeg opp. Nydelig. Hæ? Hvor fantastisk er ikke? Ok, men vi fortsetter. Nydelig, vi er enda ikke ferdig. Selvfølgelig, vi skal gjøre akkurat det samme her også. For det her som da til å bli trappet ned til våres svære siste rom. For jeg har laget det siste rommet her, tror cirka 3-4 ganger. Og det er egentlig ganske sykt, men jeg har aldri liksom fått laget det sånn at jeg kunne ha brukt det. Og det er det selvfølgelig som jeg ønsker. Som det er fortsatt i alle fall, må bare ta og lyse opp litt rand her også. Så det ikke blir sånn supermørkt. Nå er jeg litt redd for at denne krasjer. Ja, ok, vet du, vi får ta og se på det etterpå. Ok, vi har en blokk. Å, herre Jesus. Ok, jeg tror det skal gå bra, folkens. Jeg tror det skal gå veldig bra. Sånn, liksom sånn akkurat. Ok, det var jo risken. Det var jo ikke gjennom takt da, før jeg startet liksom. Ja, men det går bra. Det går fint. Sånn. Og så er det seriøst akkurat, eller? Det er seriøst akkurat, det går, tror jeg. Det finner ut veldig, veldig svart nå. Å, herregud. Det går akkurat. Det går akkurat. Åh, dra meg baklengs, jeg bare. Åh, fy flate. Altså, for å være helt ærlig med mange folk, jenter, det tenkte jeg på i det hele tatt før jeg startet det her. Det gjorde ikke det. At det der ikke liksom skulle fungere. Men jeg visste da at jeg akkurat gjorde det. Så det er jo kjempebra, det er jo kjempekult. Slipper jeg så stresse om dere der. Som det går fint, jeg skal ta og finne mer etter hvert. Nå skal jeg bare ta og fokusere på å bli ferdig med denne spiraltrappa som jeg da hører på laget. Vet du hva, jeg gjør sånn her da. Gjør jeg til å fjerne en blokk der og en blokk her. Da vet du, da krasjer jeg den. Akkurat sånn, da krasjer jeg den, ok. Den får i alle fall bli der. Den får bli der. Tar en slab, brenn stair. Det vi kan gjøre da. Det vi kan gjøre. Jeg skal ikke ha opp dere der egentlig ikke. Hvorfor i alle dager kom... Hva klikker jeg på? Ikke på boka. Ok, ja, men det skulle jeg ikke ha. Fordi det jeg kan gjøre da, skal vi ta og se her nå da. Vi kan ta noe og bare illustrere. Dette blir bare et lite eksempel. Fordi at jeg kan ta og gjøre sånn som det her, i stedet for. Skal vi se her nå da. Må bare ha litt mer blocks. Der. Sånn. Ikke sant? Vi henger på den. Der. Der. Ok, det blir liksom en smoothere også.
Jeg ser at de har pynt denne trappa mye mer finere enn det den er fra før nå. Men alle folkens, det skisterommet jeg skal ta og bygge, det er veldig stort. Vi trenger bare veldig stor plass. Den er liksom, hvor lang er den bredden? Jeg tror den er 11 bredden og 12 i høyden. Eller så er det omvendt, det har ikke så veldig mye å si. Men som dere forstår da, moralen liksom her er at det trenger mye plass. Det trenger mye stor plass, og da må vi bevege oss veldig, veldig langt ned for å da oppnå denne plassen da. Så da må jeg gjøre noe som jeg seriøst hater, og det er hoderegning. Det er en ting som jeg har alltid vært dårlig på, og som alltid til å være dårlig på, så er det å regne ting i hodet veldig kjapt. Jeg bruker en person som bruker alltid lang tid. Altså hvis du liksom spiller et game med meg, eller hvis du spiller et spill, hvor liksom du skal ta og gjette deg frem til kjendisen da. La oss si at du har det der spillet hvor du har masse kjendiser, og så skal du da meme kjendis, og så skal du ta og gjette på kjendisen. Altså, jeg er jo selvfølgelig verdens tregeste person på det. Altså, selv liksom om, la oss si da, hvis vi skal ta over Hellstrøm da, og så inviterer du, ja, denne maten her, den var forferdelig. Så liksom, det tar liksom noen veldig lang tid da, før jeg virkelig kommer på det, for at hjernen min klarer ikke å koble seg på så jævlig fort. Liksom, jeg vet at det kommer Hellstrøm, men med en gang alle sammen bare, Hellstrøm, Hellstrøm, så kommer det sånn, Hellstrøm, Hellstrøm, bare kommer en halvtime etter alle sammen. Så derfor har jeg aldri vært god i hoderegning også. Nei, det er bare noe med meg som er snort, det er... Så absolutt, så absolutt. Så, men jeg har full tro av alle for folkens at det her kommer til å bli super nice, eller... Har trua, jeg vet at dette blir supernøtt. Det skal bli supernice. Det har jeg ikke noe å si på heller. Altså, når jeg bestemmer for at det skal bli supernice, da blir det supernice, altså. Det gjør det. Da å se på hvor langt vi har kommet, så fort jeg er da ferdig med å grave ut det her nå. Der, og så har jeg litt en dirt som jeg tar på å plassere hit nå, og så har jeg torches, og så ser vi. Her blir det da gress oppover. Dette blir selvfølgelig kanskje ikke så veldig fint. Ok, kanskje hvis vi får noen andre vegger, kanskje, da blir det kanskje litt bedre. Ok, vi har kommet oss ganske langt ned. Hvis vi tar og ser her nå, så er vi på 63. 6, ok, så skal vi se hvor mange blokker her nå. Ok, her har vi 1 blokk, 2 blokk, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, her har vi da 10. Så da bare indikerer jeg at vi har 10 stykker med å sette opp en... skal vi se, sette opp en... Her har vi 10, ok? Den stoneblokken der indikerer at vi da har 10... Vi har kommet oss 10 blokks ned. Jeg ser mest sannsynlig til å pimpe opp den her på stream, så hvis du i alle fall ikke følger meg på stream fra før av, så ta og følg meg der. Jeg streamer oss på Twitch, men jeg skal ta og begynne å streame på... Jeg skal da begynne å streame på YouTube, mye mer etter hvert. Bare gi meg litt grann divergens, det kommer seg. Jeg må bare liksom få til et oppsett som fungerer for alle sammen, sånn at jeg blir fornøyd og dere som ser blir underholdt og fornøyd. Det er veldig, veldig viktig for meg. Ok, folkens, så da har vi kommet oss til en liten avsluttende del her. Vi er nå 15 blokks ned, 48 pluss 15 er 63. Yes, det er det, nydelig. Ok. Og her skal da begynne utgraving av det store sisterommet som jeg da skal ta og lage. Så det er først og fremst jeg skal ta og gjøre nå. Jeg skal bare ta og komme meg et lite stykke unna den her store delen. Eller den store, hva heter den? Den store spirale staircase som jeg har nå. Spiraltrappa som jeg har. Som går ned her, eller borren liksom. Og her skal det da gå en lite stykke. Sånn. Der, hvor jeg her skal ta og begynne da på mitt store siste rom. Så da tar jeg hoppet over til singleplayer, hvor jeg har allerede laget den lille malen av siste rommet. Så i den duren her da, så kommer siste rommet til å være. Spør du meg, synes jeg det her er super rått. Jeg digger designet selv. Og vi skal se hvor lang denne bredden er. Jeg tenker at de starter her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vi har da 17 blokks i lengden. Å fy flate. Jeg tenker at vi må ha... Nei, vi må ha 16. 16, ok. Her, og så er det vei her. Nydelig. Ok, da har vi i alle fall tatt oss og oppklart det. Skal vi se her, sånn. Nei, det må vi ha. Ok, nydelig, nydelig, nydelig. Vi må ha ett rom bak her å gå på. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var 10. 11. Og vi er på 11 blokks. Nydelig, og da har vi rom akkurat til... Skal vi se her nå. Og da har vi rom akkurat nok til en hel Minecraft-figur. Ok, så i høyden, folkens, så har vi da på 11 blokks, og på bredden...
så har vi da på 17 blocks. Så vi skal i høyden så skal vi 11 blocks opp. Vi skal grave til 11 blocks opp, og i bredden skal vi da 17 blocks opp. Så det spørs om jeg trenger hjelp fra dere til å da grave ut det her på stream. Det har i alle fall vært superkult. Så jeg kan jo i alle fall ta og demonstrere til dere på hvordan det kommer da til å bli. Her har vi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nydelig. Ok, da stemmer det. Kjempebra. Setter vi bare opp en torch her. Og en torch her. Da skal, det skal faktisk... Skal vi se, det skal faktisk ikke være noe annerledes her, så jeg bare gjør det sånn som det her nå. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? Ok, her må vi i hvert fall grave oss en liten trapp opp, for her var det dessverre ikke nok. Vi er på, hvor mange blokker er vi på? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11. Så høyt opp, folkens. Så høyt opp må vi. Å, fytti katta, det er jo ikke litt den hittiller da. Der. Herlig. Ok, så da vet jeg i alle fall på hvor mye jeg skal grave ut. Så da tenker jeg at jeg starter med å... Skal vi kjøre nå? Jeg starter her, sånn, så graver jeg ut der nå. Her skjønner du at det er en liten, liten hylle på en måte. Du kan kalle det en hylle, altså... I don't really care, men vi kan kalle det det. Og så kommer det til å bli resten her da, som jeg skal da ta vekk. Så, yes folkens, det spørs om jeg virkelig trenger det for dere, ass. Det gjør det. Så kommer det å bli sikkert en livestream hvor jeg bare bygger og graver ut hele det der. Så første delen her graver ut, og så blir andre delen. Og så tar jeg vekk det lille gulvet som er her. Yes, det er supert. Det er herlig. Da har vi i hvert fall startet det. Vi har kommet oss lenger. Endelig. Fy flate hvor lang tid jeg bruker. Det er overhovedet ikke meningen. Det er bare som noen dager så er jeg superkreativ. Noen ganger så har jeg ikke noen ideer. Det er bare liksom enten eller. Det er ikke noe midt imellom. Jeg vet ikke. Altså, jeg har lyst til å være fornøyd med hver eneste hakkebakkesungen vi har laget. Jeg vil ikke lage noe sløft. Da tar det denne tid. På de dagene som er sliten og liksom, ja, ikke gjør så veldig masse da. Kan vel ta og si. Men i alle fall, jeg håper at du likte videoen. Hvis du gjør det, så sleng en stor og fet tommel opp. Ta gjerne også og gjør det. Det er folkens, forresten. Her er W, eller ja, W. For wind, det her kommer liksom til å bli mitt sign, kan vel ta. Sånn. Der, ikke sant? Herlig. Alle sammen har liksom her, om der, og vi har alle sammen. Men nord har vind, vet du. Knuse alle sammen med dobbelt V-en. For wind. Å, herregud. Ok, men yes, du får ta og legge en tommel opp. Som sagt, du får ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Du får ta og del videoen med en kompis som også elsker Minecraft, som også elsker hakkebakkesogen. Du får ta og gjør det. Så får du ta og abonner på kanalen min hvis du synes du fant det her alt underholdende. Det har vært veldig, veldig hyggelig i alle fall. Så snakkes vi i alle fall i morgen, eller i overmorgen, med en ny video. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Alright. Ha det bra, kompis.